Velkommen til KHiO, hjertelig velkommen til teaterhøyskolen. Mitt navn er Øystein Brager. Jeg har vært her nå I fem dager til sammen og jobbet med masterstudentene I skuespill på et EU-prosjekt som skolen involvert I, og alle detaljene og mer om det kommer du til å vite av Gianluca etterpå, men jeg skal bare gi en liten introduksjon til det du skal få se her nå I dag. Vi har jobbet med da et prosjekt som heter Hybrid Plays, et prosjekt som handler om flerstemmig skriving, polyvocal writing. Så vi har jobbet med et skuespill av en dramatiker som heter Dejan Dukovski, som kommer fra Macdonald. Det stykket har blitt oversatt til norsk av en dramatiker som heter Agate, Øksendal, Kaupang, som da har gjort en overskrivning, eller en innskrivning, eller en adopsjon, eller har fucka med det originale manuset på sin måte. Det vi har lekt oss med I fem dager til sammen hva som skjer I møte mellom to forskjellige tekster, og to forskjellige kulturer og tankesett og sånne ting. Vi har ikke jobbet dedikert I fem dager frem mot denne lesningen. Det må dere bare skjønne. Det vi har gjort prosessarbeid, sånn at det dere får se I dag på en måte noen eksempler på noe av det vi har jobbet med, og noen eksempler på hva disse tekstene for noe. Så det veldig lave skuldre, og det veldig enkle ting, og jeg har ikke lagt noen spesielt genial regi på dette, og her har alle vært med på å kaste inn ideer. Så dette på en måte lite, noen utdrag fra teksten. Teksten, ja, den nye teksten. Teksten ned til Dukovski og til Kjerpang. Som dere skal få lov til å lytte til og se noen veldig enkle skisser på hva man kan gjøre med. Scenen som utgangspunkt enkeltstående, men vi gjør som bare litt sånn dykk inn I øyeblikk her og der. Ja, og det også en lesning, det kunne vi øvd veldig mye på, så det manus I hånd, ting kan gå gærent. Veldig enkle små ting. Det vi begynner med å se på en liten scene som skal foregå her. Den første scenen dere skal få se I all hovedsak Dejan Dukovski sin. Og så skal jeg si mer på å introdusere litt hver enkelt scene vi skal gjøre når vi begynner her. Hjertelig velkommen! Andre sirkel. Glede. Et dødt sirkus. En sirkusballerina, en spilledåse med en hvit ballerina, en klovn. Nå skal jeg si noe. Nå skal jeg si noe annet. Sa du noe? Jeg ser deg, og jeg gjør det I buksa. Si noe fint. Utfor munnsex på meg. Veldig morsomt. La meg gi deg litt, bare litt. Du kommer ikke til å merke det engang. Du kommer til å le deg ihjel. Disse tingene driver deg til vanvidd. Du driver meg til vanvidd. Jeg ikke interessert. Ikke jeg heller. Og det jo enda større vits. Og det synes jeg morsomt. Du har ikke særlig god sans for humor. Det alt du noen gang tenker på. Jeg tenker på hvordan skal jeg unngå å tenke på noe annet. Så du kan tenke? Det var stygt. Og dette her latterlig. Jeg har ingenting å si. Jeg har noe å si. Ok, si det.
kunne jo vært oppå hverandre. Jeg har sagt det jeg vil si. Hvordan kan det ha seg? Det var alt. Det mer. Jeg skal komme på noe mer. Noe mer? Noe mer. Det vil ikke gjøre noe godt. Så kommer jeg på noe annet. Ikke tenk. Bare legg det dødt. Vent! Nå har jeg det. Død. Det ikke mye tid. Fort, kom hit. Legg deg ned. Jeg har fått nok av deg. Jeg trøtt av dette sirkuset. Jeg har fått nok av blomster som spruter vann. Ser du ikke at det noe som foregår? Hva foregår? Sirkuset døende. Prøv å forstå. Lukk øynene. Gi meg hånden. Du kommer bare til å ta tak i noe annet. Du stoler overhovedet ikke på meg. Nei. Jeg ville død for deg. Men du vil det ikke. Vil du at jeg skal det? Da hadde løst en hel del. Ville det ikke vært vanskelig for deg? Det hadde ikke vært lett. Fant du noen annen? Ville det vært lettere? Ja. Ja? Ja, du glad hvis jeg glad. Jeg veldig glad når du glad. Bare når du glad, skatten min. Det noe som ikke riktig stemmer. En del av deg virker ikke noe i hodet ditt. Du har ikke problemer med meg, du har problemer med deg selv. Du bilder deg ting, du kikker på meg. Men du kan ikke se meg. Du trenger hjelp. Jeg gal? Du blind. Du et svin. Du overdriver. Jeg går fra deg og ligger med en annen. Hva viser? Vil du at jeg skal si det? Kom til idiota, te vas a costar. Det første jeg finner. Aquí estoy yo, yo soy un idiota. Men jeg trenger noe mer. Más idiotas. Du knuller jo alt det som rører på sånn. Pero no a ti. Klager jeg deg? Tu me molestas. Du vet bedre enn som så. Ok. Greit. Jeg trenger deg. Jeg trenger deg som gode nyheter, som den første sigaretten om morgenen. Jeg trenger deg om morgenen. Som et kjøttvann for hunden, som en dealer for en junkie, som døden for en graver, som råttent avfall for en gris, som bevepning for en soldat, som krig for en våpenforhandler. Du lyver. Det for mye. Jeg lyver, det for lite. Det over. Jeg vet det. Det noe annet jeg ville si. Jeg ville si... om kjærlighet? Det stemmer. Vil du snakke om kjærlighet? Ja. Men du knuller jo alt det som rører på seg. Ja. Det alt. Det noe annet. Du noe annet. Du overbeviser meg ikke. Jeg vet det. Hør. En del av meg i fart med å dø. Det ikke morsomt. Nei, det ikke morsomt. Det ikke alltid det virker. Ha det. Vent, ikke! Du skytsengelen min. Jaha. Du har kanskje et ønske? Ja, det har jeg. Nei? Nei. Hvordan har det seg? Og du kjenner meg. Ja, jeg kjenner deg. Det den type ting man spør engler om? Kan du ikke si noe fint? For en gang skyld, kan du ikke si noe annet? Vi har ikke gjort oss forstått. Nei. Og nå vil jeg fly. Så fly.
Fly hvis du kan. Nå skal jeg si noe annet. Jeg elsker deg. Og nå? Skal jeg dø litt? For din skyld. Spilledåsen begynner å spille. Ballerinaen på den spinner ut. Noen få hvite fjær faller på henne. Tusen takk. Den neste skvistere får på henne. Her, hvis alle bare kommer til stor siden. Tredje sirkel. Lovprisning, tro. Europa, Auschwitz, den sorte grisen. Et gjenglemt europeisk pensjonat. Professoren. En utvekslingsstudent. Jeg er glad for å finne alt I den skjønneste orden her. Du vil ikke finne at alt I orden her. Hvor du fra? Sør-Europa. Balkan? Makedonia. Noe fordervet I disse årene med europeisk håp. Balkan et fengsel. Hva gjør du her? Jeg I klassen din. Jeg har stipend. Jeg strevner med å få det. Jeg har akkurat fått visum. Det som betyr noe at jeg her. Jeg har kommet for å studere. Kom du hit for å studere? Det ble fortalt meg at det fantes skoler her av høyeste kvalitet. Det stemmer. Jeg en av dem. Du vil få opplæring. Jeg skal lære deg alt. Ønsker du å gå nå, eller... Vil du kjøpe en halvliter til meg først? Ikke vær latterlig. Synes du det vekker latter? Jeg synes det fryktelig. Kommer du til å være varsom med meg? Vil du kysse meg I hvert fall en gang? Du har ingen sykdommer, har du? Du vil helt klart tas. Eller du vil helt klart ha det bakfra, ditt jugosvin. Men jeg ikke et kjøttstykke. Jeg en ærlig hore. En jomfru. Driver du gjør med meg? Jeg en hore. Ærlig talt. Jeg bare en veldig oppvakt en. Det det som ødelegger meg. Se. Jeg...
sleper rundt på den tunge hjernen min som en svulst. Jeg en veldig kompleks hore. Se nøye på meg. En uhyre kostbar hore. Det en pest og en plage. De kaster meg ut av universiteter. Jeg grunnlegger miljø. De kjeppjager meg ut av land. Jeg grunnlegger miljø. Kunnskap og magi. Erfaring og fantasi. Jeg kjenner systemet. Kodene, signalene. Stjernenes hemmeligheter. Statenes hemmeligheter. Naturens alkemi. Løsningen på gåtene, oppskriften på Coca-Cola, virtuell virkelighet, mikrochipper, ting som ikke engang oppfunnet. Labyrinten i menneskesjelen. Alle aktørene og graverne i Europa. Alle englene i Europa. Makt, ideer, kaos. Drabantbyer, paranoia, farer, horer. Utvidet bevissthet. Politiske konspirasjoner. Sluttede sirkler. Mystiske sirkler. Geometri, geomanti, kiromanti, nekromanti, metopomanti. Skizomanti. Kukkomanti. Og så videre, og så videre. Jeg kjeder meg. Det hender ingenting med meg. Jeg råtner på den soppe grisen, det beste pensjonatet i hele Wittenberg og i mils omkrets. Virkelighet her en illusjon skapt av mangelen på alkohol. Store tenkere har falt til fote på dette gulv. Noen av dem har kastet opp og blitt kvalt av sitt eget spy. Jeg tar en øl. Jeg tar en slurk. Jeg kommer til å falle. Jeg kommer til å knekke nakken. Den sorte grisen tok livet av professor Fallos flamme og vann! Det jeg prøver å si gi meg en halv liter. Oi. Tusen takk. Nå skal vi videre til gjøre et lite sånn kulturelt kvantesprang. Vi skal få tre stoler opp på scenen. Og vi skal, nå har vi sett to scener som da de utdragene vi har sett mer eller mindre relativt direkte oversatt fra den engelske oversettelsen av NATO-makronske stykket av Dukovski. Så der kan selvfølgelig ha skjedd noe allerede i den dobbelte oversettelsen som har skjedd, men i utgangspunktet så er det ganske tett opp til hans original. Det som jeg sa i sted, så har jo da gått til Øksendal Kaupang, som vi skal snakke med etterpå, fra sendens samtale for sendekanten etter lesningen. Hun har jo da gjort både delvis en overskrivning, altså det vil si forandret ting som står i originalen, gjort det mer til sitt eget på et eller annet vis. Det viser vi ikke så mye av, men hun har også gjort både innskrivninger i tekstene, hun har åpnet opp tekstene, hun har lagt til scener som ikke der fra før, hun har lagt til karakterer som ikke der fra før.
som på et eller annet vis svarer på den originale teksten. Den originale teksten merker man jo delvis litt I det vi har sett her, og mer I andre scener, at det skrevet av en dramatiker som jo har levd midt oppi krigen I Jugoslavia, og et Europa som faller fra hverandre, og så videre. Og at dette stykket skrevet for en del år tilbake, da dette var enda mer, på en måte, da de var mye mer midt oppi den krisen på en annen måte enn den I dag. Og så har da, ja, så skal jeg kanskje ikke si noe mer, men det vi får se litt, høre noen utdrag fra, jo da en slags en respons på det, på et eller annet vis, sett fra et helt annet ståsted, et helt annet perspektiv. Ja, så der, nå går vi altså inn I Agate Øksendal Kaupangs univers. Første intermezzo, Agate. Med Dukovski, et barn med en fylledukke under bevisstheten. Venninna mi, en venn. For alle kristne I skogen blir til slanger. Det gjør også brunsneglene og stripen av såpevann som renner ut fra gårdene til navnene når de vasker bilen. De blir til slanger. Alle norske jenter blir horer, og alle utlendinger, de blir til voldtektsmenn. Det den første dagen I det nye året. Jeg våkner I et hus som ikke mitt. Jeg har sovnet på gulvet vi danset på. Jeg går til badet for å kaste opp røyklaks, dadler med bacon rundt og andre ting man pleier å ha til tapas. Olje, hvitløk. Mamma sendte med meg en focaccia. Den står nesten urørt. Noen har stumpet en røyk I den. Jeg tar resten av brødet med til badet, bryter biter av det som om jeg mater emnene, og spyler det ned I toalettet. Venninnen min oppe allerede. Hun står foran speilet over vasken og snapper bilder av puppene sine til en på faget hennes. En utvekslingsstudent fra Makedonia. Jeg sjalu. Jeg kaster opp. Så setter jeg meg ned på setet. Jeg må skikkelig tisse. Men jeg klarer ikke å tisse mens hun står der, så jeg spør henne om hun enten kan skru på vasken eller lage en lyd. Hun veser. Jeg ler. Det lukter søtt og rart av tisset mitt. Asparges med stranda skinke syret rundt. Nå husker jeg. Ellers alt svart. Eller hvitt. Eller blankt. Jeg tørker meg. Merker at jeg litt øm, at papiret klissete. Det har kommet blod på det. Ikke rødbrunt som menstruasjonsblod, men mer sånn blod-blod. Som hvis det kommer fra et kutt I fingeren. Jeg tenker ikke noe mer på det. Jeg åpner baderomsskapet for å se om det finnes noe smertestillende. Der står det leppestifter og flasker med parfyme. Ikke noe smertestillende. Se, faren hennes hadde ikke kastet ut saker til mora hennes enda. De skilte seg for halvannet år siden. Venninna mi sier... Det hadde jeg gjort hvis jeg hadde ferska kona I mi stå I med DHL-bud. Alle de pakkene fra Amazon gav plutselig mening her. Hun var ikke så mye til lesehest likevel. Hun ble bare pult av en brunstig araber. Tok du den ikke? Araber en hester altså. Jo, jeg skjønte det. Men de fleste DHL-budene jo fra India. Ja, ja. Det var Tonje som kom over dem. Var det? Ja, den dagen det var gasslekkasje på skolen og vi ble sendt igjen. De sitter på gata I grupper på 3 og 5. Med et pappkrus foran seg og et teppe over seg. To voksne med barn imellom seg. En baby på armen. En familie. Mennene sitter alene. I 20-årsalderen, kanskje 30. Altid alene. Aldri noen eldre. Kanskje de tenkte at de skulle dø snart, uansett? Tykke lodne tepper som man får på hotellet I syden. Aldri en dyne, bare sånne tepper mellom to laken. Du tenker bare på syden og ferie? Ja. Europa brenner, men det merker vi ikke noe til. Fint. Tusen takk. Neste scenen vi skal gjøre litt hopp. Fra første intermezzo til tredje intermezzo.
skal meddeles I denne workshopen, for at hele ideen bak dette prosjektet handler om hva som skjer med teksten når den oversettes, og ikke bare når den oversettes litterært, men når den også oversettes kulturelt, når den forflyttes inn I en annen kontekst, når den forflyttes over I et annet dramatikers språk, på alle betydninger av ordet språk. Så vi har også jobbet med hva skjer I det man flytter en tekst over inn I en skuespillers verden, eller hva skjer når en skuespiller møter en tekst, hva skjer, altså I hvilken grad det også en kulturell oversettelse, I hvilken grad tar man seg selv med inn I en tekst man møter, hva kontrastene mellom den teksten man skal gjøre og den personen eller den kunstner man det en ting vi har undersøkt på forskjellige måter. Dette bare en liten, enkel iscensettelse eller svar. På det, rundt da en tekst hentet fra tredje intermezzo. Ingen den dagen vi kom, vi skulle reise igjen om to dager, og det var som om den virket inn på leken vår, som en den ble mer intens, men fortrolig, ingenting å tape. Den siste dagen lå moren min og søsteren min syke med en matforgiftning på hotellrommet. Jeg var blitt skånet for det, fordi jeg ikke spiste. Jeg hadde spisevegring. Det var varmt I rommet. Det luktet oppkast og avføring fra badet. Jeg satt på gulvet ved enden av sengen mens de døset. En liten firkantet TV. Den eneste engelskspråklige kanal var BBC. Om kvelden ble jeg med den nye vennen min ut og spise. Jeg var glad, og gleden ga meg lov til å spise den dagen. Vi satt på puter, revet av rød og lille tråd på gulvet. Vi hadde spist oss, mette på grillet kjøtt, bulgur, salat og brød. Vi fikk prøve vannpipa med søtt eplesmak og nippe til drinker av Sprite og gin. Da vi hadde spist, ville foreldrene hennes blitt sittende og drikke mer. Vi fikk lov å gå og kikke butikker. Restauranten lå inn I en trakt opplyst nattmerke. Vi gikk inn de små butikkene som solgte kopier av merkeværene og oppblåsbare badedyr. Det luktet promp. Klær I trengsel. Jeg svettet. Det var to selgere, to gutter, eldre enn oss. Hun ville at jeg skulle oppholde dem, så hun kunne kikke på klærne I fred. Hun lette etter noe, jeg husker ikke hva, en dobb kanskje. Gutten spurte hvor jeg fra. Where are you from? I am from Norway. You don't look like it. It is your first time in Turkey? Yes. Det luktet skikkelig prompt der inne. Jeg varm, jeg ville ut. Jeg sikker på at gutten trodde det var jeg som prompet. De hadde sort glinsete hår og store glinsende beltespenner på beltene I en sky der det stod Dolce & Gabbana. Den ene av dem begynte å ta på meg, mens den andre stod like ved og brettet jobbere. Han tok på meg og kalt på kuppene. Halsen min tettet av verkende grått. Nå går vi, sa jeg på norsk. Men vi holdt oss der. Lot oss ikke gå ut med vi kjøpte nå. Vi så på hverandre, mimet. Nå løper vi ut I den smale gaten. Vi sakket ikke farten, for vi var helt sikre på at de ikke var etter oss mer. Da sa jeg at de guttene var ekle. At den ene av dem prompet rett ved siden av meg, sånn helt skamløs. Hun sa, nei, det var meg. Når jeg må prompe, må jeg bare få det ut. Hun sa bare det, akkurat sånn, helt lett. Så løp vi inn I foreldrene hennes. Øynene til moren var store og paniske. De lyste av hvit raseri. Hun knepet kjeven sammen og hevet armen. Med jordet så knyt neven om til en pekefinger. Hun sa, hvis ikke Agate hadde vært her, Nå så hadde jeg slått deg. Jeg tenkte, så dette altså kjærlighet. Hun var enebarn og adoptert fra Kina. Jeg var adoptert fra Norge, men så ut som jeg var adoptert fra Afrika.
På en annen måte var vi søstre. På alle måter var vi søstre. For som de guttene så på oss, hadde ingen sett på oss før. Det delte vi. Eller det var en hemmelighet vi hadde fått ta del I. Tusen takk. Da skal vi få opp to stoler til og to mennesker til. Så skal vi gjøre lese slutten for dere. Så nå hopper vi tilbake til Dejan Dukovskis univers. Innkreveren, Besania, død. Jeg ventet tilbake. På veien så jeg en engel med seks vinger. To for å skjule fjeset I frykt. To for å skjule føttene I skam. To for å fly. For å bringe godt nytt. For å si det holder. For å si det blir bedre. Jeg har kommet tilbake. Jeg så ingenting på veien. Gå ut og se. Det ingenting der. Verden en kube. Alt hvitt. Sex finnes ikke. Et hull. En lukt. Ekskrementer. En smak. Blod. Intet minne. Alt godt skal rævkjøres, enhver idé ødelegges, minner blir voldtatt. De som annerledes, hemmet. Enhver som ikke tenker som deg, drep ham. Enhver som tenker, drep ham. Skygger fader. For å si, det skulle ikke ha vært sånn her. For å si, kom tilbake. Det smerter meg når det ikke noen deg. Vi var guder. Vi kom ned for å spille mennesker, for å spille døde. Vi mistet oss I leken, vi glemte tiden. Vi mistet oss selv. Vi ble noe annet. Det ingen deg. Noe har dødd. Men vi lot være igjen engler, et sted der oppe. For å se til oss og ta vare på oss. For å minne oss på å si det holder. Nok spill. Det gjør vondt. Folk leker. Folk dør. Det ingen deg. Ingenting det samme uten deg. Ingenting kommer igjen. Det smerter meg når det ikke noen deg. Kom tilbake for å bli drept igjen. Kom tilbake og ta meg med deg. Jeg tror ikke på guder. Jeg tror ikke på engler. Men jeg ser ånder. Og jeg tror på deg. Kom tilbake. Det smerter meg når det ikke noe deg. Kom tilbake for å bli drept igjen. Kom tilbake og ta meg med deg. På vinger og vind. Ta meg tilbake. Et sted ovenfor. For å leke guder. For å leke kjærlighet. For å glemme at vi har mistet oss selv. Tusen takk. Vil du investere jeg stille nok til å sitte her en 20-30 minutter til, så skal vi ta en liten samtale over den prosessen.
Så skal vi kanskje sette oss I fjernestolen, vil du ha det? Nei, vi skal, jeg tenker vi kan sitte der, og de andre det nok store for alle. Ja, så vi ser Øystein og Kjell Fader og Arte, som har skrevet litt. Ja, bare kom og sitte her. Gratulerer takk for arbeidet. Mitt navn Gianluca Jumento, og jeg jobber her som leder for skulpturutdannelse. Jeg skal si bare to ord først om dette hybrid place, som egentlig en av de mange aktiviteter som vi kommer til å drive med som kunstig skole, som en del av en prosjekt som en EU-samarbeidsprosjekt som vi har nå på gående, som heter EU Collective Playwriting. EU Collective Playwriting en prosjekt som skal forske og undersøke forskjellige strategier på det som kalles polyvocal writing og det flerstemmebasert skrivingprosess, så flere dramatikere som samarbeider som skriver sammen med, men også I en selve verk flere på en måte strategier for å utvikle teksten og strategier for å utvikle selve teksten. Den forskningen basert på teorier av en amerikansk professor som heter Paul Castagno, som har utgitt en bok som heter New Playwright Strategies. Så som en del av den EU-prosjektet, vi kommer blant annet til å samle fire dramatikere, som etter hvert kommer til å komme sammen og utvikle en dramatisk tekst, som blir produsert I 2018. De samarbeidspartnerne som I det prosjektet det KHiO, også det Teatro Stabile de Arte Medievali, som en regional teater I Italia, I Viterbo. Også det La Fura del Baus fra Spania, fra Barcelona. Og en teater I Montenegro. Det som vært ideen med en hybrid place vært at alle de samarbeidspartnerne kunne bidra med en tekst og en eldre, mer erfarne dramatiker. I den tilstand var Dejan Dukovski som vi brukt, som ble forslag fra Montenegro egentlig. Og vi forstått for eksempel en tekst av Jesper Halle, som Lille Skogen. Og det ble forstått fra Italia en tekst av en dramatiker som heter Gian Maria Cervo, som heter Il Tempo Libero, som ble presentert litt senere. Så det en tekst fra Makedonia, Montenegro, da møter en ung norsk dramatiker for å kunne på en måte eksperimentere og jobbe rundt dette ideet om hybrid plays, som hva som skjer når vi ikke jobber med en litterær oversettelse, av en tekst, men hvor vi tar en tekst I utgangspunkt for å kunne skrive en ny verk. Og dette liten debatt som skal gjøre nå for å bare kunne høre litt sammen med erfaring rundt det, og også kanskje noen tanker rundt den lite workshop som vi har hatt så langt. Så for å kunne åpne dette, jeg hadde lyst til å begynner egentlig fra der jeg gatt det, som jobbet som dramatiker litt der, og høre litt hvilken tanker og hvilken erfaring du samlet, og hvordan du har forstått et oppgave. Fordi det ikke en sånn oppgave som en sånn klassisk oversettelse, at en tekst og jeg oversetter, så allerede I kommunikasjon til når man prøver å satt med å si, kan du jobbe med på en måte leke med dette teksten man, I den forståelse man lager masse ideer om hvordan man kan jobbe med det så hvordan du forstått oppgave og hvordan du I praksis prøvd å finne din egen stemme, din egen dialog med den originalteksten
så hvordan lett det for deg en skriveprosess? Jeg først så misforstod jeg oppgaven. Yes. Og gjorde det bare ren oversettelse fra engelsk til norsk. Og så fikk jeg med litt utfyllende oppgavebeskrivelsen, at det skulle være en kulturell oversett. Ja, kanskje bytte ut noen stedsnavn eller norske eller liksom sånn. Men det var fint, for da hadde jeg jo allerede jobbet veldig intrikat, med teksten sånn ord for ord og pause for pause. Ja. Og den hadde allerede liksom fått virke i meg lenge. Ja. Så da prøvde jeg egentlig bare å svare et eksempel. Kanskje nesten alle scenene i hans stykke ender i en voldtekt. Ja. Så svarte jeg en kamerat voldtekt på nyttårsaften, som kanskje mer norsk. Ja. Også krig. Jeg tenkte på Syria. Jeg litt ung for å... Jeg tenkte ikke så mye på den krigen tidligere i Jugoslavia. Ja. Jeg kan ikke så mye om den. Men jeg... Ja, sånne ting at jeg bare... Så du svarte både tematisk og i forhold til noen handlinger som på en måte var skjedd i teksten? Eller fant du det som... tenker du at dette på en måte kan være sånn en prosess som kan være inspirerende for deg, som kan åpne, som var sånn en frigjørende prosess, eller var på en måte en sånn begrensende prosess, og hvordan skal jeg på en måte bruke min eget stemme i dette her, og hva føler du om det? Jeg synes det var veldig inspirerende. Jeg tror kanskje det var en fordel at jeg var liksom i starten av 10-årene, at man kan ha litt sånn at man kanskje mindre ærefrykt. Jeg hadde ikke hørt om han dramatisk. Kanskje jeg var ikke noe redd for å liksom ødelegge stikkene hans. Selv om han tar jo opp veldig alvorlige liksom, eksistensialistiske spørsmål. Ja. Så jeg tror kanskje at jeg kunne få ha en litt sånn uredd tilnærming til det. Jeg synes det var veldig bra. Hvordan føler du i forhold til dette arbeidet så langt? Tenker du at du kunne tenke deg å fortsette å jobbe med den materialet du har begynt å utvikle og fortsette å komme opp virkelig til en stikke som du føler du eier? Ja. Jeg føler meg veldig eierskap til det, det veldig rart. Ja. Når de sier sånn han senere av gatesene, men jeg føler at det liksom vårt, eller jeg vet ikke. Ja. Jeg føler at jeg har ikke skrevet det, men det liksom, Så du tenker at det ligger noe inni der som kunne være på en måte en vei for flere dramatikere til å gå gjennom en sånn type prosess, eller hva tenker du om? Ja, absolutt. Ja. Ok, vi skal komme tilbake eventuelt med andre ting. Jeg vil bare sånn høre fra Øystein, fordi du med Oslo Internasjonal Teatret, du har jobbet veldig mye med den problematikken om å importere teatristikker til Norge, og importere andre deres ikke så oversettelse og lesning og den tematikken der, så det har vært et charming prosjekt og derfor var også for meg sånn, jeg tenkte på deg når vi måtte gjøre denne workshop-lesning for de erfaringer som du har hatt i disse årene. Så hvordan tenker du til prosessen med ledelsen de andre ting du har gjort før, og hva er dette på en måte, har du vært inspirert deg til å lage nye refleksjoner i forhold til det arbeidet du har gjort til nå, eller? Jeg tenker at jeg har vært, i Oslo Internasjonal Teater så har vi jo ikke jobbet på den samme måten med å adaptere, eller at folk har skrevet seg inn i andre stykker, overskriving og sånne ting. Vi har i stor grad holdt oss veldig trofast til originalene. Så vårt prosjekt har i utgangspunktet vært hvordan å spre tilfang av internasjonal dramatikk for et norsk publikum, og jeg tenker på det som at dramatikk kan være en måte å reise på, sant? At det er en måte å dra inn i en annen verden, om det er en ekte verden eller en effektiv verden, men å dra inn i et eller annet menneskes univers, og at vi kan bli tatt med inn i en annen måte å tenke på, og så videre. Og så de har på en måte i utgangspunktet holdt oss veldig tett til originalene, men det er jo alltid et spørsmål når man oversetter hvor tett den originalen egentlig kommer, og jo lenger den kulturelle sett vi kommer fra Norge, at vi skulle oversette en japansk tekst for eksempel, så hadde vi lange diskusjoner og samtaler med hun som oversatte, som sa på japansk, dette kan jeg ingenting om, men dette har jeg lært av henne, at
den oversetteren, at der har de jo for eksempel forskjellige ord, altså forskjellige ordforråd, alt ettersom det en kvinne eller en mann som snakker. Mm. Sånn at, der, og dermed, det gjør jo noe da I de tekstfolkene I dette stykket som vi gjorde fra Japan, hvor du da, hvor mannlige, noe som I utgangspunktet lagt I munnen på en mannlig skuespiller, plutselig sier kvinnelige ord, så plutselig får du en dobbelthet eller en kontrast til den teksten. Og det sånne ting som da gjør noe med et japansk publikum som fullstendig uomsettelige, som vi mister, som forsvinner. Og vi fant ikke noen genial løsning på å gjøre det I det stykket, men den problematikken med at, okay, hvordan flytter man noe fra en kultur til en annen, den har vi jo vært borte. Jeg har også vært borte, ikke her I Norge, men I andre sammenhenger, det å skulle skrive responsstykket. Blant annet en teaterfestival, der jeg og Tale var I York, som var en festival for ny dramatikk fra hele Europa, så rettet seg mot dramatikk for barn og unge, hvor de hadde fått unge dramatikere til å skrive responsstykker til alle disse skuespillene som da ble presentert. Og det funket særst dårlig. De nye stykkene som ble skrevet var... det var sjelden jeg skjønte hvilken måte de var en respons til det stykket vi hadde nettopp sett, og mye av det gikk veldig uinspirert og det hele tatt. Sånn. Men jeg føler at denne prosessen har funket mye bedre, kanskje fordi at oppgaven fuck med det her. altså, ikke bare skrive ditt eget, men faktisk gå inn I noe. På en helt annen måte. Du skal faktisk ta tak I noe som eksisterer og prøve å gjøre det ditt eget. Og I den prosessen så det kanskje en bedre og en mer interessant prosess, og en mer fruktbar prosess. Ja, som har noe krutt I seg på en annen måte. Tror du at når vi snakker om hybrid base, at vi på en måte snakker om en andre sjanger, som for eksempel en sånn, du har en ren oversettelse, og du har det stykket som tilhører din kultur, som på din språk, kunne hybrid base være en sånn, en tredje ting, fordi jeg har hatt flere samtaler med også knyttet til et prosjekt og med noen dramaturg og sånn, og det var flere som sa, ja, men dette på en måte en slags regikonsept. Det som dere drivende. Ja, kall det hva du vil. Det men interessant, hvordan man, er det dette på en måte en slags vei å gå, en måte å jobbe, eller faller det på en måte I en sånn bare en idé for å på en måte jobbe med en spesifikk tekst eller en spesifikk oppgave. Veien å gå mot hvilket mål, lurer jeg på da. Fordi, altså, jeg tenker jo at det som interessant, eller som vært interessant for meg å vinne dette med, handler om en sånn kunstnerisk prosessarbeid, det å få lov til å være her I å jobbe med en gjeng mennesker og bare utforske noe. Det å faktisk prøve å gå inn og gjøre en workshop og ikke skulle levere et resultat, og ikke skulle lage en produksjon, altså vi skulle lage en liten lesning for dere. Jeg har satt pris på det vi har gjort, men målet vårt har ikke vært dessverre, først og fremst, å skulle gi en god lesning til dere. Prosessen målet vårt har vært å gå inn og se hva skjer I møte mellom mennesker, og I møte mellom mennesker gjennom dramatisk tekst. Det det som interessant. Men det er ikke et publikumsrettet mål, så man må definere mål da, før man snakker om det. Kunne være en mål å tenke seg å produsere hybrid plays, og gjøre det som en slags, nesten som en sjanger, og tenke og kartlegge stikket som var interessant, som kunne man ta I møte med viktige aktører og dramatikere I Norge for å på en måte skape stikker, I stedet for å bare importere og oversette til at du stikker fra mitt kultur. Det en kunstisk mål I seg selv. Absolutt ja. Men det jeg tror som viktig I en sånn prosess for det første å finne ut av hvordan kobler man dramatikere, tekster, kunstnere sammen. I hvilken grad velger folk hverandre, eller I hvilken grad blir man på en måte presentert for noe. Begge deler kan på en måte fungere, men det tror jeg man må ha en bevissthet om, sant? For jeg tror at jeg elsker å reise rundt I verden, jeg elsker å delta på internasjonale festivaler, jeg elsker å jobbe I kunstneriske konstellasjoner som ikke bare
som ikke for ensformige. Jeg føler at jeg tjener noe som kunstner på å møte kunstnere som kommer fra en annen bakgrunn. Sånn at så i alt arbeidet jeg har gjort, ikke bare med Oslo Internasjonal Teater, som gjerne handler om å hente tekster hit, men også innmellom om å hente dramatikerne hit, jeg har også reist mye utenlands med prosjekter og så videre. Og jeg tenker at de møtene er noen av de som jeg lever lengst på som kunstner, som gir meg mest energi og mest nysgjerrighet og hele tiden utfordrer meg å tenke annerledes. Og det tenker jeg kjempenyttig for norsk teater, og skulle være involvert i sånne ting. Men å ha en bevissthet rundt, eller ha en god prosess rundt hvordan, altså at det de riktige menneskene som møter hverandre, eller riktige tankene som clasher med hverandre, vil være en viktig del av det, for å virkelig på en måte få noe ut av en sånn prosess, da. Og for å skape et kunstnerisk verk til slutt som er så spennende, eller så interessant, eller så nytt, eller så rart som det kan være. Arturo, du sitter her representant som alle dere som har vært her som skuespiller i prosess, og det for forskjellige leger, fordi vi snakker om en tekst som utgangspunkt er oversatt til engelsk, som ble da møtt en norsk dramatiker, som kommer til å møte en norsk skuespiller, og da møter en meksikansk skuespiller, som gjør på norsk. Hvordan tenker du dere har bidratt som man samlet til en prosess som Agate har startet, og hvordan er det verdt å jobbe når for eksempel dere sier nå jobber vi mer nære til Dejan visjon, og nå jobber vi mer nære til Agates visjon. Hvordan tenker du at deres jobb som skuespiller er bidratt til å fortsatt utvike den teksten og fortsatt å skape en sånn hybrid-versjon av det som var det originale, og hvordan tenker du at din bakgrunn, på en måte din leger, har hatt noe å spille, eller noen refleksjoner rundt det? Det som først og fremst var interessant allerede, at vi var en del av en prosess, av en kulturell oversettelsesprosess, som er veldig fristende å ikke la det stoppe der. Så jeg tror det var veldig synd at vi prøver å sette stikket som det er. Det er på en måte en plikt å fortsette å fucke din versjon. Så det er veldig fristende å, ikke sant, gjøre noe med det. Og for meg var det veldig fristende allerede din indiene intermezzo, som er min stemme der. Følte enda en avstand for en ung norsk jente. Jeg følte allerede å lese det i min stemme hver. Det ga meg mye som å høre når jeg hørte meg selv. Som at ting jeg har ikke forhold til, som jeg ikke har noe forhold til Jugoslavia krig i det hele tatt. Men jeg tror at vi videre veldig mye til å, som gruppa, bortsett fra min posisjon, men som skuespillergruppa, av og så åpnet alle disse stemmene. Så det er det vi prøvde første dagene, som det er ikke noe av det vi visste, men alle hadde sin versjon av en del av teksten. Vi lagde vår egen versjon, vår egen tolkning, uten å vite hva stikket handlet om faktisk. Så vi begynte bare med tema, titelen. Og så vi lagde noen små stikker om hva vi trodde det handlet om. Så vi allerede begynte å tolke noe som ikke nødvendigvis er å forstå egen mening, men å prøve å forstå på en enkelt måte. Og det er det som er spennende, å prøve å kjenne hvordan man tror man forstår en ting, og allerede fra første setning vi har forstått noe annet, da. Og hvordan kan det gå i en helt annen retning som det du gjorde, synes jeg, som, ikke sant, det er allerede en, som for oss og som skuespillere er morsom å kunne også vri ting og jobbe med det. Og ikke bare prøve å tenke hva han mente, og jeg må forstå det han mente for å tolke, si det samme, men jeg har kanskje noe å si på toppen av det han mente. Kanskje er noe annet jeg kan videre, som ikke er bedre eller dårlig, men noe annet. Så der er plutselig en annen stemme, uansett om hvor kommer man fra. Og det var veldig spennende. Tror du at skuespillet kunne vært involvert
fra starten på en måte, siden det var en tekst på engelsk. Dere kunne nesten ha begynt å prøve en tekst på engelsk, mens Agate gikk rundt inn og ut og drevet med en diskusjon. Ja, definitivt. Jeg tror det mye tidligere. Vi, jeg mener som stort sett at skuespillere kan delta mye mer I sånne prosesser, mye tidligere, I forhold til å møte, kanskje samtidig som en ny dramatiker, for eksempel I den tilfelle, møter en ny tekst, kan samtidig være skuespillere der på scenen, og vi kan samtidig snakke om muligheter I forhold til rom. Vi snakker en scenetekst, det ikke litteratur, det scenetekst, og hvordan kan allerede testes tanker eller følelser I det første møte med teksten, og da kan en ny den dramatiker som skal ta det videre være til stede, så går dramatiker med disse tankene, og regissør selvfølgelig, rundt, eller videre, og så kommer tilbake med en, for eksempel, det sikkert finnes mange andre muligheter, men jeg mener virkelig at skuespillere kan videre mye tidligere I sånne prosesser, virke før teksten overchattes. Det vi gjorde var et tema. Who started all this? Bare vi jobber med tema, og hva på rommet? Det også til med en dramatiker til stede. Det heller ingen grunn til at nødvendigvis bare skal være en dramatiker som går inn og overskriver eller skriver seg inn I det Dukovskis tekst. Det kan være 2, 3, 4, 5 eller 17. I moderne scenekunst så jo roller også mer og mer overlappende. Sant? Altså, du sa I sted dette at folk sier, men det ikke dette egentlig et regikonsept. Og det sånn, jo, overgangen mellom dramatiker og regissør overlappende, overgangen mellom dramatiker og skuespiller overlappende. Så jeg tenker at det handler om at man kan bygge en prosess rundt dette, som går så vidt mye av det vi har jobbet med, men som altså, man kan utvide den prosessen og si, nå samler vi scenekunstnere sånn, I dette rommet, og de som har lyst til å skrive kan skrive, og de som har lyst til å tolke kan tolke eller regissere. Og så, altså, man kan skape en veldig kompleks hybrid hvis man har lyst til det, hvor det mange som reagerer på hverandre underveis I en sånn prosess. Det tenker jeg en måte å virkelig skape noe som spennende på. Tenker du at det også kan åpne til en sånn dypere refleksjon over det historiske kontekst? Fordi jeg snakket litt om Jugoslavias konflikt, som en konflikt vi har kommet veldig fort forbi, tenker jeg, fordi det veldig kort, det ikke så gammel, men det veldig godt, og samtidig også selv tenker det som allerede veldig bak I tiden, og så det at man tvinger seg til å på en måte plutselig relatere seg til noe som på en måte en aktualitet som akkurat begynt å være historikk. Ikke sant? Hvordan det en element av å forholde seg til noe som skjedd til oss ikke så lenge bak I tiden, og som vi har tendens til å glemme, men som kan få oss til å se hva som skjer I dag på en helt annen måte. Hva tenker du om det? Spørsmålet jo, det jo om hvilke kunstnere man tar inn I rommet, hva slags erfaring og kunnskap de har med seg. Det hadde for eksempel vært kjempespennende, skulle man fortsatt denne prosessen, å få Dejan Dukovski inn I rommet. Sånn at vi altså, ikke bare møter tekstene, men møter mannen. Jeg jo opptatt av menneskene som står bak kunsten også. Særlig når man jobber som prosessarbeid. Og skal man sette sammen skal man lage et hybridstykke, så det interessant om det hybridstykket laget av mennesker som virkelig kommer fra veldig stort, har veldig forskjellig bakgrunn. Da har vi på en måte, har vi vært helt heldige at vi hadde Arturo med oss, for eksempel, bare fordi at ikke alle skal være for like. Altså, det noe, og det poeng at det du som har oversatt det, tenker jeg, at jeg hadde lyst til å valgte å ville jobbe med deg, fordi at jeg tenker at jo flere stemmer, eller jo flere bakgrunner, eller jo flere tanker, eller flere, altså, jo mer historie man har med seg, jo rikere blir materialet man jobber ut fra. Fint, og det bare gir meg mulighet til å faktisk spørre meg til deg, Tale Ness, som har stipendiat her på KHiO I Scenetekst, og som har dramatiker på Norwegian, og som jobber faktisk med prosjekt om å flere mennesker som skriver sammen, på en måte, og som samarbeider med oss med Polyvokal-prosjekt. Hva tenker du I forhold til en del av de temaer som folk har snakket om å gå gjennom, og så blir jeg fikk litt med dialogisen, og en del av de ting som presentert I hans teorier, og I forhold til din
projekt? Hva de erfaringene med dere I dialog med alle systemer som plutselig blir en tekst og som møter en publikum og hva, hvilken tanke fikk du når du kom til og satt der og hørte den teksten? Det tre ting som slår meg med en gang at folk har stadig slår fast at I playwriting strategies så handler det om språk altså at teksten tekst altså språk og det var jo veldig klart å se at det var to dramatiske språk på scenen det var veldig fint å oppleve litt språk også den rike teksten som jeg ikke kjenner fra før jeg kjente jo lukten av den, ikke sant? Og språk ikke noe tørt om at det noe sanselighet og at selv om det språket tilhører en kunstner altså deg og noen andre kunstner I det tilfellet her, så ikke det nødvendigvis en stemme heller, fordi at språket mangfoldig, altså I språket så finnes det sosiolekt, ikke sant? Det finnes dialekt, det finnes en karakter sitt språk. Skriver frem sin mor, så det annerledes enn man skriver frem seg selv. Og den bevisstheten da, om det, det det ene. Og det andre en som en reteatralisering. Altså at man igjen oppdager at eller gjennomdager at I sceneteksten så finnes det en teatralitet. Altså ikke som et middel for å framskaffe materialer på en skuespiller til å lage en ren, troverdig, helhetlig karakter, men for å lage en teatral virkelighet, som kan ha, der en karakter kan være mange karakterer for eksempel, eller der en karakter kan være en påstand, eller bare en språklig størrelse like mye som et troverdig, helhetlig menneske. Da. Altså at en teater som kunstighet, altså som påstander, utspill, leik, posisjoner, skills. og der man også løfter det som vi kaller for en spektakel, det som I stort sett vanligvis legger helt nederst I hierarkiet, ikke sant? Det vi altså viser frem teatermaskineriet sin virtuositet, da, og løfter det frem. Så det det andre. Og så det tredje det som du som bak timen bak rummet, altså det som handler om dialog og teater, også I selve teksten, ikke basert på noe helhetlig, men på kontinuerlige møter. Altså på dialog mellom hver replikk, mellom hver handling, mellom hver side, mellom hver scene foregår en kontinuerlig dialog. Og at det I møtene mellom de enkelte elementene det spennende skjer, ikke I forståelsen av at det skal gå opp. Og med det så finnes det også en forståelse av at det nettopp når det ikke går opp, at det kan skje noe interessant. Altså en dialogisitet som produserer med en slags mer sum, altså som større enn de enkelte enhetene, men som helt til å produsere noe ekstra, som overskuddskraft, som sceneteksten og teatret har gjennom den dialogisiteten. Så jeg vil anbefale dere alle dine lesere, faktisk. Det veldig gøy. Og jeg synes jeg så alt dette stedet her I dag. Altså bare den lange monologen som du hadde, ikke sant, som professor, det jo virtuost, ikke sant? Det jo leik med ord, det jo å bringe frem, altså du må kjenne på det som skuespiller også, at du virkelig må jobbe som, altså det ikke bare kropp som instrument, men det å frembringe en så virtuost tekst. Det så mye fysikk I det språket, eller så mye rytme I all den oppbremsingen han sa, men ja, det mye bevegelse. Du prøver å... Jeg jobbet mye med konsonanter, var det som liksom oppgaven min for den monologen. Så det jo en oversettelse der også ved at jeg leser Agate og at hun leser en mannlig professor, det blir jo enda et lag opp og der igjen, hvis man vil se på det sånn sett. Og da, han åpnet altså for veldig mye av den type forståelse av skuespillerarbeid, da. At man ikke nødvendigvis må ha en rolle, men at man kan låne rollene til hverandre, og spille på hverandre, så man går inn og ut av dem. Som en annen måte å tenke karakter på. Og at og også det bikket mellom der du I kanten mellom kanskje den forrige karakteren, den du som skuespiller deg selv, og den neste karakteren. Og at der foregår et møte da, som en dialog. Og som faktisk dagens publikum helt I stand til å få med seg. Det ikke noe vanskelig. Og det disse, og hybrid, eller hybrid plays en lekegrind for den type arbeid. For at du kan kanskje lettere gjøre det enn innenfor den tradisjonelle dramatikken. Formen, da. Det der jeg tenker kanskje egentlig at Target Place mest interessant, for at det kan slå en sånn bresj inn I
hva forståelse av ingen som er det. Og hva en dramatisk tekst ingen som er å leke med. For at vi blir mer åpne for det, ikke sant? For Agate sitt, og så den gamle teksten, og så det som skjer imellom. Mm. Det allerede fucka litt med, og da åpner vi også den der litt trange forståelsen vi har av hva et stykke skal være med. Jeg ser at allerede vi kan ta en 10 minutter og så litt mer åpen samtale om dere har våre spørsmål eller ting som dere har opplevd, som dere vil dele, og at vi på en måte tar litt mer en konformert bare sånn dialog, og også at det noen andre ting som vi har lyst til å si om prosess, eller om det skal skje videre for emnet, og så, ja, vær så god. Ja, jeg bare lurer på til deg, ja. Om du kjenner, fordi jeg har ikke lest noe av det du har skrevet tidligere, men det jo, det en ganske stor kontrast til det du skriver kontra hans, for han det ganske vagt. Altså, hver gang jeg leser en scene av han, så det sånn, ja, skjønte du noe? Skjønte du noe? og det kan være fett det, men med dine tekster så ser man mer et skjelett av hva du, altså det mer konkret. Det, får du et behov for å gå imot hans wishy-washy-ness når du i møte med dette, eller skriver du sånn som du alltid skriver? Kjente du at du ville være en kontrast til hans måte å skrive på en måte? Ja. Ja, du gjorde det. Ja. Cool. Jeg tror det. Jeg tror jeg liksom har hatt i bakhodet at det skal munne ut i en lesning. Ja. Og at jeg også har forsøkt å svare på det, for jeg også skjønte virkelig ingenting. Ja, det kanskje en motmuskel eller til det. Ja. Åpne. Som det er veldig annerledes. Fint. Det er annerledes enn hvordan, eller enn den andre dramatikken jeg har skrevet. Kult. Jeg har egentlig bare et spørsmål til det igjen, for du sa at du visste at du skulle munne ut i en lesning. Tror du det ville skrevet det annerledes hvis du visste at du skulle munne ut i en produksjon? Jeg tror nok det. Det vanskelig. Og i så fall hvordan, liksom? Jeg vet ikke. Jeg tror det. Men i forhold til det du sa, det var veldig interessant, fordi jeg merket veldig tydelig den kontrast mellom den originale versjonen og din versjon i forhold til også til kriger i Jugoslavia. At det et sånt, i en sånn situasjon du alt forsvinner, det veldig tydelig den originale teksten, alt forsvinner, at det umulig å gripe, ikke sant? Mens da ser du veldig tydelig hvor det stemme kommer fra, fordi når din stemme kommer inn, det et sånt konkret. Ja. Og det din erfaring om noe forsvinner, du sier at det ikke på en måte din eget stemme i det. Og det var veldig interessant, det var en nedle som jeg opplevde var veldig tydelig. Ja, jeg må si at vi har bare vist dere utdrag, og det jo også utdraget vi ikke har vist dere. Vi har tatt noen valg som litt sånn, ok, fordi at vi vet det kommer folk inn i et rom som antagelig ikke har lest til sånn Dukovski sin tekst. Så vi på en måte plassert noen kontraster mot hverandre. Nå vi ganske tett opp til Dukovski, nå vi ganske tett opp til Øksendal og Kaupang, ikke sant? Sånn at dere skal på en måte ha en følelse av den forskjellen. Men det også tekststykker som vi ikke har vist dere, hvor det glir mer over hverandre. Altså der hvor Agate har gått til noe overskrevet, hvor hun har tatt over hans rollefigurer med 19 nye replikker, hvor hun har, ikke sant? Hvor du har lagt inn en ny karakter i en scene, men hvor det flyter som man skulle tro at var den samme scenen, eller men allikevel med noen brud som kanskje rødt og stusser. Altså det andre ting som på en måte mer komplekse som vi ikke har hatt kapasitet til, eller som vi ikke har vist til i dag, men der idélandskap ligger også ganske mye. Det som var ganske interessant av dette, nettopp dette prosesset, var den vi satt opp ikke helt tekst, men vi leste gjennom mange ganger, og jobbet litt mer med noen senere enn noen andre, men det er den konstant dialog man holder med to forskjellige mennesker, eller det er noe som sa i går at dramatikere blir sett som gående tekster, ikke nødvendigvis med to mennesker, men med to verk da. Det er en konstant dialog med to forskjellige verk, men som samtidig til en, som du sier, det deres tekst. Jeg skjønner at dette et verk, men samtidig jeg, som skuespiller, jeg i dialog med to forskjellige situasjoner, to forskjellige handlinger i dette tilfellet. Og det synes jeg veldig spennende, for samtidig jeg, ja,
det lettere å ikke låse og bestemme en ting I forhold til hvor jeg I forhold til dette, men det en konstant dialog som forandres, og det synes jeg veldig interessant I den prosessen. Så jeg tenker sånn utfordringen hadde vært hvor, hva neste steg etter det jeg møtt noen på gulvet, og så det veldig spent på hva virkelig hadde vært neste steg, hvor kanskje kommer dramatiker så sånn på premiera så bytter hele teksten I. Men det kommer han Dukovski og ser på det og oversetter det han så på makedonsk. Ja. Så da det. Det noen som vil så si noe? Så kan jeg heller. Nei, jeg må bare si at jeg mener ikke at Dukovski wishy-washy. Han det bare veldig symboltungt. Han vet akkurat hva han skriver om. Så man kommer jo frem til det. Bare for å, sorry. Så, ja. Ja, så det var, ja. Ja, du skulle først. Ja, det bare hvis du hadde noe som konkret. Ja, ok, konkret, da. Da kan jeg like gjerne bringe opp en ting til. Jeg veldig spent på det. Jeg veldig spent på hva han ville skrevet I dag. For at han skrev dette her på 90-tallet, ikke sant? Og det jo helt annet å leve I Montenegro nå. Og nå det blitt historie for han. Kanskje han også mer opptatt av krigen I Syria, det vet du ikke. Det kan det være. Det veldig nært Albania, ikke sant? Det kunne vært interessant om dere også gjorde den kulturelle oversettelsen sammen. Og ikke at du skulle oversette noe for ham, at du satt litt sånn som den der, de fem benspenn som vi så. Ja. Hvor du må gjøre din egen tekst på nytt. Så det kunne vært jævlig kult om Agate og Dejan måtte sette seg sammen og skrive en ny versjon av det stykket han skrev I 91. Det som egentlig, det hadde jeg lyst til å si, som jeg opptatt av I det prosjektet mitt som fra 1 til 100. Jeg har blant annet et prosjekt der jeg prøver å se hvor mange stemmer kan en tekst tåle. Så hvis du går fra en hovedkarakter, da, det kanskje 5, og så det kanskje 15, og 12 50, eller og hvis det da går over til 100, blir det da en helt annen type tekst. Og det da for mye, men hvis det 150, så blir det kanskje bra igjen. Sant? En sånn type øvelse. Ja. Og det som jeg egentlig kjempeopptatt av, at kanskje vi kommet til et sted som litt sånn ikke postromantisk, men kanskje pre noe som vi ikke helt vet hva men som en slags kanskje for første gang kan begynne å bli litt sånn lei av individer. altså vi, når de fant opp speilet på 1700-tallet, så kunne vi se hele oss og små, oi, oi, shit, it's me. Og nå kanskje ikke det like spennende lenger, at det kanskje mer spennende å se hva som skjer med individer når det sammen med andre. Og at når vi lever I en global virkelighet, så kanskje det altså noe vi må, vi kjenner at vi må. Sånn at jeg opplevde for eksempel at kanskje har vi gravd, altså den kunstnerbiten om at vi skal innover og innover deg selv, ikke sant, å finne gullet her inne. Kanskje kan man finne gull ved å støte bort de andre. Og det jobber jeg altså med som jeg har fått mye ut av. Kanskje kan man få finne ut mer faktisk om seg selv ved å trøkke inn I et annet menneskes manus, eller andre menneskes karakterer, eller andres kulturer, eller jeg lurer på om det kanskje noe der da, som holder på å skje nå. Det noen kommentarer her, fordi vi har en mann som står I kø. Ja. Nei, du tørs deg litt inn på det I sted, men I forhold til teater som essensen ofte som min subjektive forståelse selvfølgelig, at det et budskap, og veldig ofte når man ser et stykke som fenomenalt, eller som på en måte har overlevd årtier og århundre, kanskje, så det jo ofte budskapet som man prater om, hvorfor det så fantastisk flott. Når du føler I denne type prosessen, hvor man kanskje hvis man trekker det til neste ledd, som dere leker litt med I sted, så blir dette blir en sjanger, hvor man rett og slett klær av hele stykket, kommer til skjelettet, kommer til selve budskapet, og så klær på det igjen. I Norge, for eksempel, du tørt seg inn på problematikk med Japan, hvor du har intern humor, som umulig å oversette for norsk gruppe, for det ikke morsomt for oss, det så simpelt som det. Tror du det, den faktisk kunne blitt en sjanger, hvor man hadde tatt gamle stykker, kledd av skjelettet, og så kledd på det igjen I den rette kulturen? Det jo ikke en ny ting. Altså, alle stykkene til Shakespeare, unntatt The Tempest, har han gjort akkurat det. Altså, Shakespeare har kun skrevet ett originalt stykke, og alle andre historier han har hørt eller stykker han har sett, eller fortellinger tatt fra historiske hendelser, sånn at, så det foregår jo hele tiden, det gjør vi jo hver gang, på en måte så gjør det hver gang vi forteller en historie, men det handler jo på en måte bevisstheten I det, hvor, men det som budskap også så, ikke et
håndfast begrep på en måte. Altså det jeg tenker av budskap I en tekst, ikke sikkert det du tenker av budskap I en tekst. Så det jo interessant, sant? Det en spennende del av det. Og så det jo kanskje noe I dette polyvocal-landskapet som handler om at en tekst kan ha mange budskap, som ikke nødvendigvis at teksten ikke nødvendigvis må være enig med seg selv, heller. Som jeg synes veldig spennende. Jeg vet ikke om det var et svar, men... Jeg glemte å fortelle hovedpoenget, kanskje, men at man trekker inn, som du sa I sted, trekker inn dramatikeren som har laget originalstykket, og at han får fram sitt budskap I den nye kulturen, at det fortsatt, at produksjonen på en måte, det hans stykke, men det påkledd på litt. Da jeg nevnte jo at vi så de fem benspenn for de første dagene vi jobbet, som jeg vet ikke om dere kjenner den filmen. Er noen dere ikke kjenner den filmen? Ja, fint, da forteller jeg dere den filmen. Jeg elsker den filmen, den fantastisk. Det altså en Lars von Trier-film, en slags dokumentar, hvor Lars von Trier da tar en annen dansk filmskaper, som heter Jørgen Lett, og tar en gammel film som Jørgen Lett har laget, og sier til Jørgen Lett, nå skal jeg spenne bein på deg fem ganger, du skal gjenskape din egen film fem ganger. Men du skal gjøre det med visse regler som jeg gir deg. De reglene på en måte gjør det helt umulig. Første reglene du får ikke lov til å ta noen klipp som lengre enn 12 frames, altså ingen klipp I filmen for det lengre enn et halvt sekund. Og for hver gang da Jørgen Lett prøver å gjenskape sin egen film, så det en fantastisk sånn... utforskning av hva en kreativ prosess og hva det å forholde seg til seg selv som kunstner, og hvordan du kan gjenskape deg selv som kunstner. Alle som ikke har sett en film, anbefaler jeg den varmt og på det sterkste. Og det jo noe av den prosessen du snakker om, da. Hvordan gjenskaper man sitt eget verk, sitt eget kunnskap, men på en ny måte. Kan jeg bare ha en replikk til det? Vi tar en replikk til det, du. For det henger på det som hun sa I sted, så nå vi der. Ok, bare fort. Jeg tror da liksom en del av den pakka da må være at publikum tar del I også det at von Trier sitter og gir oppgavene. Ja, absolutt. Så man vet med hvilke øyne man ser, at man ikke bare ser disse fem filmene han har lagd, som også noe at man, denne samtalen vi har nå, som vi har hatt I forkant, som man, eller man vet hva kontrakten at man jobber med konsonanter, eller at man jobber med å, altså... Nå har vi tatt på oss dette, nå vi I vennesla med denne teksten som egentlig Jugoslav, altså whatever. Men at, man, at publikum en stor del av det, eller kontrakten. Ja, publikum kommer bakom. Ja. Det litt ja. Der. Og inn I hodet, ja. I det kreative hodet. Men jeg bare tenkte på det du snakket om I forhold til den der gravingen innover og min. Men jeg tenker, det jo noe med det, hvordan vi fungerer nå da I forhold til det med de sosiale medierne, på en måte, hvordan bare du kan liksom lese kommentarfeltet, liksom den der, herregud, dette kommentarfeltet jo teaterstykket. Eller sånn at, det blir jo ikke laget, det ikke ett menneske som lager det, det alle som kommer inn, og jeg bare tenker at det blir jo ikke mindre, og det blir jo på en måte, vi jo på en måte, selvfølgelig så vi jo, det jo den her om vi alene, eller om vi sammen, men vi jo nesten aldri alene lenger. Så hva jeg tenker ofte, det helt irrelevant for mine tanker å bli født sammen med andre. Det som at jeg føler at den har vi begynt å gå opp for oss. Jeg tenker at da burde kanskje virkelig teateret og dramatikken som det viktigste for at noen ting skal skje, burde jo bare gi det samme. Det var bare det jeg tenkte. Og en kort replikk. Yeah. Jeg var dramaturg på Logoland teater, og da jobber vi med det som heter programmering. Da velger vi og stykker og folk og sånn, og det vi var mest opptatt av var team og tematikk. Og så programmerte vi etter team og tematikk. Og da hadde vi så innmari lyst til å gjøre brand av Henrik Ibsen, fordi at det et stykke om fanatisme. Men I en historisk kontekst, tekst, og I en norsk kontekst, og en kristen kontekst. Og da, vi kan bare gjøre det hvis vi får en overskriving. Noen som går inn og fucker med Ibsen. Men hvem skal det være? Og vi fant aldri helt ut av det. Men jeg tenker fortsatt at det hadde vært helt fantastisk å gjøre det. Så hvis dere har noen ideer på hvem det som skal fucke med, kan tenke på det igjen, først er flere. Så det gikk ut Da har vi litt der, og så begynner vi å bevege oss mot slutten. Ja, men jeg bare tenker det interessant med det vi snakker om med sosiale medier og den type tingen, at det egentlig et ønske da om å nå ut til flere, eller det et ønske mer om å bekrefte den reisen innover? For der jeg veldig usikker. På om det egentlig handler om å nå ut, eller om det handler om å nå inn gjennom bekreftelsen man får utenifra. Eller om det begge deler. Og jeg tror
det der med å fucke med sånne tekster, tror jeg så veldig morsomt. Jeg gjorde et prosjekt I Skottland hvor jeg lagde en enmanns improvisert versjon av Hamlet. Og for å få støtte til det, så skal jeg sitte I en og en halv time og improvisere Hamlet for liksom kulturrådet I Skottland. Det det mest nervepirrende jeg har gjort. Men det sannsynligvis også kanskje det kuleste jeg har gjort, fordi det et sted hvor du bare må si fuck ærefrykt og fuck Shakespeare I dette tilfellet, da, for det ingenting av de ordene jeg improviserer som I nærheten av han. Men jeg fant forhåpentligvis noe annet av verdi, og jeg tenker at det må vi også bli flinkere på I Norge med, for eksempel Ibsen, da. At det må vi tørre. Det ikke direkte, men apropos ingenting, eller apropos alt, selve stikket, sånn at det står, når det scenen beskrevet, står det nede forskjellige Godot, Spivo, Faustus, Tjekov, Hamlet. Og det veldig tydelige referanser I teksten for andre, store verk, som veldig lett å kjenne igjen, som for eksempel... Man skal jo være likevel igjen av scenen. Liksom. Fra Tjekov, det mye Shakespeare, så alle det veldig, veldig tydelig, det ikke noe gjemt, det veldig liksom... Dette låner jeg fra Shakespeare, dette låner jeg fra, ikke sant, Faust. Så alle det den verden, så det det som interessant med den teksten, jeg vet ikke om det tilfelle. Men det så fint med at sånne tekster allerede har en sånn påstand om den muligheten. Mm. Ja. Jeg vil også si at vår idé, og Berk en idé som også relativt ung. Det ideen om en kunstner som sitter der I sin egen frie verden og skaper sin egen Berk. Det også det en ganske relativt ung. Så det at nå I krisen med ideen på en måte ikke første gang, men det bare skjedde hele tiden, og en dramatikk av litt sånn transkribering av en oral tradisjon, det må vi kanskje ikke glemme, på en måte. Ja. Fordi vi av og til, vi tenker bare et verk, som dette mystiske, magiske ting som kommer ut av en skjell, og det men det akkurat det polyvokal prosess og forskning som vi håper til å gjøre her på KHiO, og vi håper til å bare sånn synliggjøre ikke bare en del noen strategier for å skrive og utvikle tekst, men også nye strategier for å lese, for å snakke om scenen I tekst og teatret, og som sagt for å lese verket, for å gå inn Shakespeare, og for å gå, fordi det ofte vi leser med en del gitt strategier som kommer fra en veldig spesifikk historisk tid, hvor vi har dette ideen om verk, og da hva det betyr å lese Shakespeare med denne ideen og den aristoteliske måten å tenke på. Det ikke sikkert at Shakespeare ikke innebærer det andre ting, hvis vi klar for å lese den I den teksten. Og hvis det hvis vi føler at det at vi nok med det, jeg bare si takk til alle som har jobbet med dette her, og som har brukt litt av sin tid mens det var så mye god vær der ute, for å komme her lite lesning, og så det blir spennende å ta oss en plass for utvekkende til å ta noe videre, fordi det kan vi også gjøre. Så takk for nå, og takk for I dag.